Øving 6, oppgave 4b. Der var spørsmålet å finne hvor mange lamper må sykehusene i Danmark ha på sikkerhetslager for å oppnå 99% sikkerhetsnivå. Og da vet vi her at x-en, som er antallet som etterspørselen av lamper, den er normalfordelt, og da løser vi den på følgende måte. La x0 være maks antall lamper som etterspørres en dag, og da vil x-en må være mindre enn dette antallet. Det skal da være 99% sikkerhet at vi har nok lamper på lager til, til å dekke etterspørselen en gitt dag. Og siden x er normalfordelt, så standardiserer vi og går fra x-verden til z-verden. Og da har vi altså svaret 99, men vi skal finne z0. Altså det her er egentlig omvendt tabelloppslag som vi kan finne i formelsamlinga. Men vi kan også finne det her ved Excel, og det gjør vi på følgende måte. Vi skriver da er lik her først, og skriver norm for det normalfordelt, og så en S for standard normalfordeling, og inv for invers. Og så parentes, så er det probabilityen, altså sannsynligheten som var 0,99, parentes slutt. Og så trykker vi på enter og får 2,33 dersom vi kun har to desimalers nøyaktighet. Og det var faktisk det samme som vi finner ved omvendt tabelloppslag. Med andre ord, konklusjonen er, det er ikke bare formelsamling vi kan finne det her, men også det er veldig mange statistiske funksjonaliteter innebygd i Excel, blant annet også det her med normalfordeling.